Hallo og hei alle sammen. Jeg heter Jon Jungel, og velkommen til et ganske stort prosjekt. For å lade opp til Dark Souls 3, som kommer til våren en gang, så har jeg bestemt meg for å gjøre en let's play av Dark Souls 1 og Dark Souls 2. Og forhåpentligvis blir jeg ferdig med det omtrent når Dark Souls 3 kommer ut, så jeg kan gå rett på den og få hele trilogien komplett. Vi får se hvordan det går. Jeg har spilt de to første Dark Souls-spillene en god del, så det vil bli ganske liksom, rolig og fortellende stil når jeg spiller de. Prøver å nøste opp historien og finne ut hva det er som skjer. Mens Dark Souls 3 skal jeg prøve å holde meg helt i mørket om, så når jeg spiller den kommer jeg ikke til å vite noen ting, så da vil det vel bli mer en skrekkslagen stil, tenker jeg. Vi får se. Jeg satser på å kjøre halvtimes episoder, cirka, 2-3 ganger i uka. Det er målet. Så da er det bare å sette i gang. New game. Jeg vil ha max brightness, så kan jeg skru ned lyd og musikk. Sånn at ikke det overdøver meg helt. Ok. Og så det vanskeligste i hele spillet, det er å velge navn. Og jeg har tenkt en del på det, og navnet skal bli Fru Bruse. Fru Bruse er jo ei dame. Class. Det vet jeg egentlig ikke, så da blir det vel bare deprived. Ja. Gift. Tja. Kan ta Old Witch's Ring, bare for gøy. Jeg kunne tatt Master Key, men da kan jeg liksom gjøre masse sånne snarveier, og det har jeg ikke tenkt. Jeg skal prøve å spille det her som omtrent som en person som spiller det første gang vil spille det. Ikke gjør så mange triks. Så Old Witch's Ring. Fysik, average, face, vanlig, år. Hår må vi ha. Så da blir det fletter da, det er fint det. Og nei forresten. Jeg har bestemt meg for at i actionspill og actionfilmer så er det alt for få overvektige damer, så vi skal være very large. Nei, det er jo ikke overvektig. Og det er i hvert fall alt for få overvektige negerdamer. Med, skal vi se. Sånn. Og hun har farvet håret. Skulle farvet blondt, men så ble det bare oransje. Ah, det ser veldig bra ut. Da setter vi i gang. Og så da blir det litt historiefortelling til å begynne med. In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity, heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords
within the flame. Nito, the first of the dead. The Witch of Izalith and her Daughters of Chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. And the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenge the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone skins. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more. Soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now, there are only embers. A man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark side. Yes, indeed. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north. Where they are locked away to await the end of the world. This is your fate. Ja, sånn begynner det. Og vi er i Northern Undead Asylum, og fru Bruse. Hva er det som har skjedd med deg, fru Bruse? Dette er ikke bra. Men håret har jo holdt seg veldig bra. Så, den introen der var egentlig delt i to. Første del er mer en slags skapelseshistorie som forteller hvorfor verden er som den er. Mens del to ifra Undead Asylum her, den er jo mer som personlig, som forteller hvorfor vi har endt opp der vi er. Så fru Bruse er en av de levende døde,
Og i dette landet, som hun forteller dama sa, så blir de levende døde samlet sammen og plassert i et asyl langt til nord på ubestemt tid. Men så var det en fyr som slapp ned et lik her, som har noe på seg som glittrer, og vi kan pillage corpse. Dungeon cell key. Ok. Så hvis jeg da trykker på start, så kan jeg se hva jeg har på meg. Jeg har et black separation crystal. Thick this black crystal, long a symbol of farewell, is granted to banished undead. The crystal sends phantoms back to their homes, or sends you back to yours. Beware of fickle use of this item if you intend to nurture relations. Det er et multiplayer item. Så det kommer ikke til å bruke så veldig mye her. Og så dark sign. The dark sign signifies an accursed undead. Those branded with it are reborn after death, but will one day lose their mind and go hollow. Death triggers the dark sign, which returns its bearer to the last bonfire rested at, but at the cost of all humanity and souls. Så vi ble merket av the dark sign, som du kanskje kan se rett. Ja, det er synd at jeg burde kanskje valgt en mann, for at nå dekker den BH-en litt dark sign, men det er et slags merke som du kan på en måte se toppen av på venstre side av brystet. Og jeg tror det er det som er dark sign. Kanskje det er noe på ryggen her? Nei. Men uansett, fru Bruse døde, var merket av the dark sign og våknet til liv igjen etter døden. Og det var det ingen som likte, så de kastet henne i fengsel. Ikke noe særlig greit. Skal vi se, er det andre ting vi har her? Ja! Nøkkelen som vi plukket opp. Key to the dungeon of the undead asylum to the north. A mysterious knight, without saying a word, shoved a corpse down into the cell, and on its person was this key. Who was this knight, and what was his purpose? There may be no answers, but one must still forge ahead. Sant, sant. Ingenting her. Her har vi straight sword hilt. The hilt of this lost sword was found discarded in the undead asylum, only slightly better than one's bare hands, and not recommended for extensive use. Be certain to find a replacement quickly. Det er faktisk en liten løgn. Det er ikke bedre enn bare hendene i det hele tatt, så jeg kommer bare til å kaste det. Åh, det er... Ja, ringen vi plukker opp. An old ring from an old witch. Engraved minutely with indecipherable script, seemingly useless. Ja, det er jo mye old her. Tre ganger old i denne beskrivelsen. Og en witch. I videoen, i intro-videoen, som starter når man, eller som spilles når man starter spillet, så snakker de jo med witch. The Witch of Izalith. Og det er nok en ring som er relatert til henne. Som vi får se senere. Men da bare går jeg inn her, og her kan jeg bare kaste. Det der sverdet jeg har, det er helt ubrukelig. Og da kan vi prøve å åpne døra. Denne døra kan vi ikke åpne. Og her er det noen sånne meldinger fra utvikleren av spillet. Right stick camera controls. En slags tutorial, bare for å komme i gang. Her er det, jo her ser du den fyr. De har det ikke noe greit, disse folkene, altså. Ja, ja. Right bumper er attack. Da kan jeg slå som bare det. Au, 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 unnskyld, unnskyld. Han gjør ingenting, han bare står og ser på meg. Men hvis jeg kikker til høyre her, så ser jeg en stor kar. En skikkelig stor kar som går og trasker frem og tilbake. Og det er vel ingen overraskelse at han kommer vi til å treffe på senere i gang. Ja, ja. Kommer du til å gjøre noe, gutt? Nei. Og her er det en fyr som har vært der inne, men som han har kastet rett i veggen. Det er ikke noe greit. Oi, se her. Er det masse fluer og greier på dette like? Vet ikke om det går an å se det, men hvis jeg zoomer inn her, så... Nei.
det går ikke an å se. Her ligger det en fyr med noen insekter på. Ikke noe greit. Den cella er kanskje tom. Ja. Right trigger, strong attack. Ja, ikke så stor forskjell på disse to når han ikke har noe særlig våpen. Han bare står der. Jeg skal la han være. Left stick, hold B to dash. Ja, kan løpe. Her ser det ut som det går an å... Ja, vekk med den. Her ser det ut som det går an å komme inn, men... de levende døde kan ikke klatre over høye vegger. I hvert fall ikke fru Bruse. Så... vi får prøve å komme inn der på en annen vis. Og her er det en rotte. Ja, ja, vi får... spurt litt bortover da, siden det var meldingen. Her er en ny message. Right stick, target lock release. Ja, så hvis jeg trykker på høyre stikket, så kan jeg låse fast det et mål, og det er jo greit. Så beveger man seg i forhold til de i stedet for. Ja, det er greit. Climb up. Er det ingenting. Så kommer vi ut i et... Vi ser himmelen! Åha! Så hyggelig! Rest at bonfire. Recover hit points. Man ser jo egentlig ingen bonfire her, men her gløder det litt. Så da kan man gå nærmere og si at man kan tenne dette bålet. Og tenne bål i Dark Souls, det er veldig lett. Jeg skulle ønske det var så lett i virkeligheten, for du bare holder hånda frem sånn. Og så tenner man det. Så kan man sette seg ned og hvile med bålet. Jeg hadde ikke mistet noen hitpoints, så det har ingenting å si. Og her er det, i dette rommet her, er det åpenbart en stor dør som vi kan gå til. Men hvis vi ser på vinduet rett over hodet til fru Bruse, så ser vi at det er et eller annet bak det vinduet der. Noe som beveger seg. Vel, vel. Om man løper langs kanten her, så er det ingenting, bortsett fra hjørnet her. Så er det en dør. Does not open from this side. Man skulle jo tro at man kanskje kunne bare stikke hånda gjennom gitteret og åpne fra den andre siden, men det er en slags snarveier går ikke an å ta i dette spillet. Så da får vi bare gå gjennom denne døra. Disse statuen her. Det ser ut som noe. Hundemennesker av noe slag. Jeg vet ikke hva det er for. Vel, vi får åpne. Så det er jo et stort rom, og det er jo veldig sånn. Det er sånn. Ominous, jeg vet ikke hva det heter på norsk, det på en måte tilsier at her kommer det til å skje noe. Og hvis vi rygger tilbake litt og kikker opp, så ser jeg at han der er der. Han kikker på oss, det er ikke noe blid i det hele tatt. Men samtidig så hører man masse sånne fot, altså skritt i bakgrunnen. Noe stort og tomt som går, mens han fyren der oppe, han står helt stille han. Så, vel vel, det betyr vel at det kanskje han som vi så i sted går og stamper frem og tilbake, mens han der oppe, han står stille, så det er to av de her. Vel vel, vi får løpe inn, og der fremme er det en melding, så vi får se hva de sier. Get away! Ja, ja. Oi, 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 oi! Prøver å slå han, men det gjør jo ingen skade i det hele tatt. To! Nei, her er det best å gjøre som de sier, og bare komme seg vekk. Den store døra her. Nei, den er låst! Ja, den er ganske treig da. Det er jo fordelen for oss. Jævla svære! Au, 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 au! Ok, det er en dør der, så jeg får bare løpe inn. Åh, oi, oi, oi. Jeg tar og skrur av musikkene. Eller nei,
den kan være sånn, så er den litt i bakgrunnen. Ok, så nå, den røde linja der oppe er åpenbart våre hit points. Den grønne, den skal kalles for stamina, så hvis vi slår, eller løper, eller hopper, eller ruller, så blir den mindre, og den går opp av seg selv, men hvis den går helt ned til null, så kan vi ikke gjøre noen ting annet enn å bare stå der. Så da får vi tenne dette bålet her. Nå mister jeg en del hitpoints for han traff med, han der dæmonen, så vi setter oss ned på bålet og blir frisk igjen. Ai, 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 fru Bruse. Get your shield. Her er det ikke noe show, men hvis vi ser inn i gangen her, så der står det en fyr. Men på et lik der borte, så er det noe som skinner. Så da får vi løpe bort til det. Da begynner han å skyte piler på oss. Ikke noe særlig hyggelig. Village Corps, Plank Shield. Vi kan gå inn her, så han ikke kan treffe oss. Read message. Start, open menu, arms icon, change equipment. Her har jeg allerede trykket start og åpnet menyen. Men vi kan gå på arms icon for change equipment, og left hand, plank shield. Makeshift shield, built from wood planks, provides minimal protection, but at a cost of moderate humiliation. Ja, det er jo det dårligste skjoldet i hele spillet. Men vi kan jo bruke det. Left bumper with shield equipped, guard. Sånn. Hvis vi kikker på dette skjoldet litt nærmere, så ser vi at det blokkerer 75% fysisk skade, magisk skade, ildskade, veldig dårlig, lyn 55%, ikke så ille. Stability. The stability of player defense. The higher this value, the less stamina consumed when taking attacks. Så jeg tror 100 er 100%. Det er ingen skjold som har 100 stability, men 45 det er ganske lavt. Og det går faktisk også an å angripe med skjold, men de gjør veldig lite skade, og det er derfor disse attack-tallene står her. Vel, vi får bare løpe videre. Når vi nærmer oss, så snur han. Og løper av gårde. Løper inn der, men her ligger det et lik med en klubbe på. Så nå har vi det utstyret som det sto at vi hadde da spillet begynte. Klubbe. Det er stas. Kan jo lese litt om den klubba. A simple wooden club. This simple bladeless strike weapon is effective against most foes. Is easily handled and can break the guard of a shield. However, a single miss makes one wide open, so timing and proximities are crucial. Man skulle jo tro at klubba er ganske dårlig, men klubba er et bra våpen, det. Da er det jo sånn i Dark Souls at du kan egentlig spille gjennom hele spillet med så å si alle. Nei, men hallo, hva er dette for noe? Dette her tåler jeg ikke. Au! Vel, vel, vi får bare gi han en dask, da. En pil i armen. Man kan spille gjennom spillet med så å si alle våpen, bortsett fra Straight Sword Hilt og andre ødelagte våpen. Men klubba er fin det. Fint nybegynnervåpen. Piler for å change weapons og piler for å toggle items. Jeg har ingen items, så jeg har bare ett våpen, men da går vi videre. Traverse the white light. Så da er vi over der som vi satt med bålet i sted. Og her, B to backstep, left stick plus B to roll. Hvis jeg bare trykker på B så hopper han tilbake, eller O hopper tilbake. Men hvis jeg beveger meg og trykker på B, så er det rull. Da kan vi løpe bort her og se at her oppe er det et item som ikke går an å komme til. Så det får vi komme til en annen vei. Og om vi ser inn her, så ser vi at her ligger det en fyr. Og han beveger seg, han er i live. Og
om man tenker tilbake på begynnelsen, så kjenner man igjen at det er han fyren som kastet ned like i cella til oss, med nøkkelen på. Så det var han som slapp oss ut. Men den døra der kunne vi ikke komme gjennom, og ellers er det bare en vegg. Her ser veggen litt dårlig ut, men kan ikke slå han i slåhål igjen. Så da kan vi gå opp eller ned. Vi kan gå ned først. Og nå er vi på andre siden av den døra som bare kunne åpnes fra andre siden. Så da åpner vi den. Så ja, kan jeg sette meg med bål igjen. Så da har vi gått ned, så da får vi gå opp. Men om man er litt oppmerksom her, så ser man at rett over hodet til fru Bruse så er det noe rundt på toppen av trappa. En svær kule. Så ja, jeg kan jo gjøre sånn som omtrent alle gjør første gang de spiller dette spillet. Bare løpe opp trappa. Au! Ikke noe greit. Da ruller den kula rett i trynet på oss. Men den ruller også inn i veggen. Og der er den. Så da kan vi gå bort til han fyren her. Vi kan høre hva han har å si. Oh, you. You're no hollow. Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon. Then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you? Ja, det kan vi jo. Men her var det jo litt informasjon. Så han sier at vi er begge undead. Vi har begge våknet til liv igjen etter vi har dødd. Men jeg var ikke hollow. Og som det sto da vi leste på beskrivelsen av Darkseid, så sto det at an undead will one day lose his mind and go hollow. Men det ser han at vi ikke har blitt. Så da vil han at vi skal høre på ham, og det kan vi jo gjøre. Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family, thou who art undead art chosen, and thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Well, now you know, and I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask. An undead favorite. Oh, and this. Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now, and thank you. Ja, for det første så kom jeg på at jeg hadde glemt å skru ned lyden på stemmen. Det kan jeg jo gjøre. Ja, litt høyere, prøve sånn. Jeg håper det ikke ble for ille å høre på. Så sa han at vi som er undead, vi er utvalgt, vi er chosen. Og han vil at vi skal gjøre det som han ikke klarte, for han er skadet. Ser det ut som. Vi skal ringe ei bjelle. Og da, når vi gjør det, så kommer vi til å kjenne, kommer vi til å få vite skjebnen til The Undead. Det er jo en veldig løs ting, og det her er noe som de sier i familien hans. Jeg vet ikke, høres veldig suspekt ut, spør du meg. Vel, vel. Og etter vi har pratet med han, så dukker det opp en melding her. X to use item. Og nå har vi fått et item, som du ser nede i venstre hjørne, så har vi nå fått en Estus-flask, så hvis jeg trykker på X, ja, så det er healing item. Kan jo se hva det står på den. The undead treasure these dull green flasks. Fill with Estus at bonfire. Fills HP. The Estus flasks are linked to the firekeepers. The dark tales also make a reference. An emerald flask from the keeper's soul. She lives to protect the flame, and dies to protect it further. Ja, jeg vet ikke helt om jeg har så mye jeg kan koble til den teksten der. The Dark Tales, det er vel det eneste stedet i spillet hvor The Dark Tales er nevnt, så jeg vet ikke. Men vi fikk også en nøkkel,
Undead Asylum Floor 2 East Key. Oi, der har det gått en halv time, gitt. Da stopper jeg alarmen, men jeg skal lese ferdig her. Key to the iron bars on the east side of the second floor of the North Undead Asylum. The Undead Asylum is a giant undead prison, segmented by countless iron bars. Even if an undead were to escape from a cell, passage to the outside world would not be gained easily. Sant. Så dukker den også opp. Rest at bonfire, replenish Esther's flask. Så vi hadde 5 da han ga oss dette her. Nå har vi 4 siden vi brukte 1. Så hvis jeg nå løper ned igjen. Oi! Den lyden som kom nå, det er at han døde. Og siden han døde så absorberte vi sjelen hans, så nå har vi plutselig 120 som det står nede til høyre. Og han ble antageligvis kastet ned gjennom det hullet i taket, eller falt ned gjennom hullet i taket av en eller annen grunn. Vel, den rådende teorien for hvordan han har havnet her er at han har slåss med den demonen, eller han storkaren som stod og kikket på oss på toppen av, eller oppå taket der, da vi åpnet den store døra. Og ja, det har ikke gått så bra. Vel. Vi får løpe ned. Og hvile med bålet. Så da har vi 5 Estus flasks igjen. Så da har det gått en halvtime. Jeg tror jeg gjør denne episoden litt lenger, og bare gjør meg ferdig med Undead Asylum her, for dette er jo på en måte en slags introduksjonsområde, som på en måte skal introdusere spilleren for spillet. Og her står det en fyr, som antageligvis var han som dyttet den svære kula ned. Så vi får... Oi! Ikke bra. Du ser, som jeg leste, dette skjoldet, det blokkerte 75% fysisk skade, så når han treffer meg nå, så selv om jeg blokkerer, så mister jeg litt helse. Vel, det her kan vi ikke ha noe. Det er en klubba. Den slår hardt. Så her, Undead Asylum Floor 2 East Key. Vi hadde ikke kunnet opp, om vi hadde gått opp her, før jeg hadde snakket med han som ligger der nede, så hadde vi ikke kunnet gått videre her. Y, wield right hand weapon two-handed. Ja, det er kult. Left stick plus right bumper kick. Left stick plus right trigger jump attack. Ja, nå er det jo sånn at mange våpen her har forskjellige bevegelser for light, vanlig attack og strong attack. Som jeg viste helt i begynnelsen, så var det nesten ingen forskjell mellom vanlig attack og strong attack, men med klubba så er dette vanlig, men hvis jeg bruker left trigger, så er det et hopp. Og så kan vi gjøre sånn som det sto i meldingen der, med left trigger og stikk frem, og så sparker jeg. Og left, det var left bumper og stikk frem, og left trigger og stikk frem er faktisk også et hoppangrep, så det er helt identisk med det vanlige for klubba. Det gjelder bare for klubba og noen få andre. Og så resting at bonfire revives enemies. Ah ja. Det får vi tåle. Så her er det en fyr som skyter pil og bue. Får ta et kraftig angrep da. Right bumper while falling, plunging attack. Ja. En litt sånn artig ting er jo at skjoldet bare henger i løs luft da. Men vi kan jo se oss litt rundt her. Nå er vi ute. Her er det mye fjell og snø, og vi er jo langt i nord, som det står. Vi var i Northern Undead Asylum. Ganske ugjestmild strøk. Naja. Her ser det i hvert fall ut som vi kan gå uti der. Får vi se hva dette er for noe da.
behind an enemy, critical hit. Så om man kommer klar å stå bak folk, så kan man gjøre noe ekstra. Og left trigger, parry, repel an enemy attack, after parrying, repost. Så left trigger, og så repost. Og jeg skal prøve med på det nå. Han fyren som står her. Det gjelder å se på den armen som de slår med, og når den er på vei frem, så trykker man på left trigger. Så får vi se. Og det gjør veldig mye skade. Så det er jo bra. Og så var det denne da. While falling, plunging attack. Så der står han fyren der, så da får vi bare gjøre som meldingen sa. Plunging attack! Nå har vi et våpen, så nå skal det bli vei i vellinga her. Oi! Nei, det er sånn at selv om vi kommer oss bak han fyren her, så kan vi ikke gjøre critical hit. Man kan bare gjøre critical hit, eller backstab, som det heter, på motstandere som er omtrent menneskestørrelse, og ser omtrent ut som menneske. Men da tok vi han. Victory. Da fikk jeg en nøkkel. En humanity. Og 2000 souls, som det tallet er i høyre hjørne. Men man hører fortsatt at det er noen som tramper her. Og hvis jeg hadde løpt helt tilbake der jeg begynte å spille, så hadde, vi kunnet sett at han som tusler frem og tilbake nede i kjelleren, han gjør det enda. Så her er det mer, men kan ikke gjøre mer nå. Jeg kan lese litt om, først om den nøkkelen jeg fikk. Key to the inner door of the undead asylum main hall. Big key. Belonging to a chosen undead pilgrim. Så, ja, nå er vi blitt chosen av en eller annen grunn. But this chosen undead knows not what this pilgrimage has in store. Det er helt riktig. Og så fikk vi en humanity. A rare tiny black sprite found on corpses. Used to gain one humanity and restore a large amount of HP. This black sprite is called humanity, but little is known about its true nature. If the soul is the source of all life, then what distinguishes the humanity we hold within ourselves? Ja, si det. Her kan vi se litt info om karakteren, hva de forskjellige statsene gjør og sånn, men hvis jeg går ned til humanity her, så står det. Number of black sprites within one's bosom symbolizes human nature and determines item discovery and resistance to curses. Så humanity symboliserer den menneskelige natur. Så hvis jeg bruker den, så ser jeg på det tallet oppe til venstre. 1. Og nå har jeg 1 humanity. Og item discovery gikk opp fra 100 til 150, og curse resist, ja, jeg vet ikke hva det var med 0 humanity, men nå er det 40. Ok. Vi får gå ut denne døra da. Og nå er vi her ute som vi så ned på i sted. Bare fjell. Og her står det good job, go straight ahead. Vel, det er en melding fra de som lavde spillet, men det synes jeg ikke vi skal gjøre. Så om man går ned til siden her, så ser man Soul of a Lost Undead kan man plukke opp fra en fyr. Soul of a Lost Undead who has long ago gone hollow used to acquire souls. Souls are the source of all life, and whether undead or even hollow, one continues to seek them. Vel, jeg kan jo bruke den. Nei, skal vi se, jeg vil, eller gjøre sånn så man kan se hva som skjer. Bruker den. Og jeg fikk 200 souls. Så det er på den ene siden,
Og om jeg løper bort på den andre siden, så ser vi at her er det et rede. Hva skjer hvis vi går bort her? Ingenting. Vel, noen egg. Ingenting. Og det var det. Og her er det en melding. Praise the sun. Se her, på grunn av det ikonet til venstre for teksten, praise the sun, det er annerledes enn de andre, så dette er en melding som en annen spiller har lagt igjen. Så de er litt mer begrenset enn de meldingene som utvikleren har lagt igjen. Vel, her var det stopp antagelig. Noen gamle gravstøtter her. Ruiner, jeg vet ikke helt hva dette kan være. Men det er i hvert fall ekstremt forfallent. Vel, vi får bare gå den eneste veien som er. Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen. To leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords. Lordran. Kråke og hente oss. In Lordran, level up and kindle at bonfires. Den kråka, den er der borte. Og det har vist gjort skjedd det at som det sto i de gamle legendene, så ville en undead bli utvalgt til å forlate asylet og reise på en pilgrimsferd. Og det er visst fru Bruse, som har blitt utvalgt til det. Sett slikt. Vel, vel. Nå har vi gått gjennom på en måte tutorialen til spillet, og det begynner for ordentlig nå. Men det får bli i neste episode, så da tror jeg bare at jeg sier takk og farvel, og ha det bra. Jeg håper vi ses igjen i neste episode. Ha det!